Velkommen, Erling. Jo, takk, takk. Ja, da lurer jeg på om du først kan fortelle litt om deg selv. Ja, jeg heter Erling Løfsnes, 38 år, jobber som daglig leder I Visit Lindesnes. Jeg har to barn på 8 og 12 år, og en samboer. Takk, takk. Da tenker jeg vi hopper bare rett på spørsmålene her. Hvor trives du best I Lindesnes? Hvor jeg trives best? Der jeg trives aller best egentlig to forskjellige, men like steder, og det Lindesnesfyr og Ryvingenfyr. Det et eller annet sånn herlig med den, både stillheten, men også væropplevelsen, og bare høre på bølgene, som jeg liker veldig, veldig godt med de to stedene. Deilig, men Ryvingenfyr, da må du ha båt ut, må du ikke det? Jo, det må jeg, og det har vi jo også, så vi kommer oss ut til Ryvingen. Veldig fin tur ut dit med båt. På de riktige værsdagene, ellers så blåser man jo bort, eller ikke kommer I land, eller ikke kommer ut fra Ryvingen heller. Så det kan skje. Ja. Nei, men det fint. Da går jeg på, hva vil en perfekt dag innebære for deg? Nei, det henger jo litt sammen med de to stedene da, men en dag på sjøen med familien, der vi putrer rundt innom noen skjær og holmer og koser oss med noe god mat. Gjerne innom Ryvingenfyr, men også gjerne innom et eller annet holme. Og bruker hele dagen på det. Og kommer hjem med så, rundt solnedgang og hatt en kjempefin dag på sjøen. Ja, det høres deilig ut. Hva favoritten mellom burger og pizza da? Nei, begge deler godt, men favoritten min pizza, men da må det være italiensk pizza. Gjerne hvit, med noe god skinke på. Stekt I en ordentlig pizzaovn, da blir jeg veldig fornøyd. Ja, gjerne I Italia jo da, eller? Ja, helst I Italia, men det finnes mye gode pizzabakere og pizzaovner her I Norge og I Mandal og I Lindesnes. Ja, så vi får tak I god pizza her også. Det bra. Det mens vi står stille her oppe, skal vi kanskje se litt på utsikten her, for her har vi jo hele Furulunden flott bak oss her. Ja. Du som turistsjef, du har vel vært der ute en del du også? Jo, jeg har vært I både Furulunden og en god del andre steder. Det jo en del av jobben. Ja, vi har jo en fantastisk kommune der alt ligger I nærheten. Det veldig kort vei til alt, og det veldig fint, både fra sentrum til Furulunden, men også ut til Fyr og ut til Skjæregård, og inn til gode fiskevann I innlandet. Så vi har alt nært, og veldig mye muligheter. Det kjempedeilig. Det kan jo ikke være et bedre sted enn det her. Nei, ikke sant. Du heldig. Mm. Har du en sak du engasjerer deg ekstra mye for? Ja, nå jeg såpass heldig at jeg har en jobb som jeg elsker. Da. Og da jeg veldig engasjert I jobben min. Og vi jobber jo med å være et bærekraftig reisemål og hele tiden forbedre oss der. Men det ikke alle som skjønner hva det for noe. For man tenker fort på det grønne og ta vare på naturen. Men det bare en del av det. En annen del av det vi snakker alt for lite om jo at å være et bærekraftig reisemål handler også om samfunnet. Og at vi som bor her også har det godt. Og ikke få konflikter mellom satsing på turisme og som innbyggere. Så det det å ha et godt samarbeid mange imellom for å skape en god destinasjon, både for turistene, men også for oss som bor her. Da. Vi skal være ganske takknemlige for at alt som lages for de gjestene våre, også kommer oss veldig godt til gode. At vi har gode restauranter hele året, gode turmuligheter, gode shoppingmuligheter, gode aktivitetstilbud. Så det det å være med å utvikle destinasjonen, men også spesielt da, for et godt sted å bo, som veldig, veldig viktig. Tenke på. Det noe du gleder deg ekstra mye til I 2022, eller? Ja, 2022, det som blir veldig fint jo å få bort alle disse restriksjonene og komme over denne covid-tiden. Det har vært ganske krevende for næringen og for innbyggere og for alle egentlig. Og det deilig å kunne slutte å tenke på hvor mange man I samme selskap, eller at man må holde avstand og man kan gi hverandre en klem og være på konsert tett sammen. Saken, det blir veldig, veldig deilig å bli ferdig med. Jeg tror det mange som deler den gleden. Ja, det blir helt fantastisk. Så da kan vi endelig begynne å leve ordentlig normalt igjen. Selv om dette har blitt litt den nye normalen, men det blir deilig, deilig å bli ferdig med. Ikke sant. Nei, men tusen takk for turen, Erling. Det var bare hyggelig. Det var veldig hyggelig å være på tur med deg I denne karusellen.